Jeg kan gi statsråd Navarsete medhold i at det muligens for noens vedkommende er sidemotivet ved å kjøpe bolig, nemlig at man også ser på det som en pengeplassering, og at det av de grunner kan være en viss overinvestering i bolig. Det beste virkemidlet for å motvirke det er jo å fjerne formuesskatten, fordi da vil også andre spareformer bli likestilt. I dag er det slik at det er store fordeler knyttet til boliginvesteringer. Det som gjorde at jeg ønsket ordet en gang til, det var innlegget fra representanten Haugli, som var inne på Finanstilsynets skjerpede egenkapitalkrav. I debatten har man tendens til å glemme at utover det skjerpede egenkapitalkravet, så er det også gjort en innskjerping i betydningen av hva man legger til grunn for å vurdere egenkapitalkravet. Slik at tidligere så man bare på belåningsgraden i det huset som man skulle kjøpe, men nå trekker man også inn andre gjeldsforhold, som altså usikrede lån, forbrukslån, i totalvurderingen. Og det er en innskjerping som det kan være gode grunner til å forsvare. Nå er dette med gjeldsettingen i denne delen av boligmarkedet ikke problemet, for det er også mennesker som er på vei inn. Og jeg synes det er ganske urimelig at det er de som skal bære hele tyngden av egenkapitalkravet, mens resten av boligmarkedet, hvor folk tar med seg proveny fra en tidligere solgt leilighet videre, de vil jo da ikke føle noen innstramning, hvis det var hensikten. Jeg har også lyst til å si at alternativet til å nekte folk lån med egenkapitalkrav på 10% er at de henvender seg i kommunene, hvor de da må etterspørre startlån, som kjent har egenkapitalkrav på 0. Så jeg vet jo heller ikke, hvis man ser boligsektoren under ett, om det er noe bidrag til soliditet i boligfinansieringen, at man presser folk fordi de ikke oppnår 15% egenkapitaldekning, så presser man dem da over til låneformer hvor ingen egenkapital er krevet i det hele tatt. Til slutt vil jeg bare forklare hvorfor vi ikke kan støtte Fremskrittspartiets forslag om Finanstilsynet, som jo tar opp i seg samme problemstilling, 10-15% egenkapital, men det er fordi det der er sagt at Finanstilsynet skal ha en rådgivende funksjon, og det kan vi ikke gå med på. Vi skal ha et finanstilsyn som når det beslutter seg for å gjøre innstramninger, så skal det følges.